YouTube-kanal. Ja, i dag så skal jeg Wow, spille hva er The det? Hunter Står Call of the Wild. Bare hold munnen, hun er dama. Ja, The Hunter Call of the Wild, bisonjakt. Det er en annen venn av meg, kommer snart, han bare skulle gå og spise. Han der jeg ser der, han som står og pisser. Ja, kom, kan du komme? Tobi. Og det? dette er TobiTube, bare så dere vet det. Noen av dere er kanskje kjent med han. Men noen er ikke kjent med han. Men ja, Nei, jeg kom. skulle bare kjøpe et perk. Jeg skulle bare kjøpe et perk. Ok, men da skal vi i hvert fall spille. Man får perks av sånne... Oi, hva er det? Alle har sett sånne flagg. Du kan ta landmarks. Jeg har tatt den andre jeg har tatt. Hva er egentlig det? Landmarks. Landmarks er altså steder og turiststeder. Ok, hva er det jeg skal gjøre på den? Du skal bare collect... Du skal bare ta fikkene på den. Ok, jeg har gjort det. Men, det som er litt greit her oppe, skal du se det? Vi er nærmere gås. Hæ? Ja, jeg hører det. Ja. Og der! Vi har større kjent på å skyte gåsa. Jeg ser det. Boom. Ja, vet du. På nødvendig skal vi vekk. Se på den stygge trønnen her da. Jeg kødder. Men Tobi, jeg har to rifler nå. Denne. Og denne. Jeg har en rifle. En crossbow, en crossbow, og en, vent, 30 sekunder. Og så en bue. Den er dritbra, bare så du vet det. Boom. Liksom. Den er dritbra. Men jeg akkurat så velger jeg å bruke gun fordi vi skal på bisonjakt. Ja, Nei, faktisk, X-bue er faktisk veldig bra på bisonjakt. Ja, ja, her var det. X-bue. Ja, ja, men jeg mener, jeg har liksom ikke sikte på det, så det er liksom... Så, og så har jeg ingen ammo på det akkurat nå. Da må jeg kjøpe mye ammo, og det gidder ikke. Nei, du trenger ikke det. Jeg sparer til en handgun. Du trenger ikke det. Du trenger ikke det. Åh, det er noen som ser på. Hvem er det? Jeg kan sjekke. Du trenger ikke mer ammo til det. Ja, ja, jeg vet det, men liksom... Hvis du må. Nei, hvis du må. Hvis ja. Du går inn på inventoren din, så kan du velge hvilken muskel som skal være til hvilken våpen. Ja, ja, men jeg gidder ikke å gjøre det akkurat nå. Med mindre X-buer har et spesielt beskudd. Ja, men ja. Åh, han får falle. Ja, du som ser på. Halla. Please skriv i chatten hvem du er, så kan jeg se. Jeg har ikke chatten fremme, liksom, her borte, eller her. Men liksom, jeg bruker telefonen min til å egentlig se på. Ja, Hæ? Ser du noe? Ja, der ja. Jeg skal skyte de, nære. Gåsene. Jeg har lyst til å prøve å skyte de med crossbow. Jeg kommer aldri til å hitte. Det var egentlig litt waste of ammo. Nå har jeg bare... Ja, ammo har jeg en. Ok, ja. Jeg har veldig litt ammo. Du får bo på faktisk... Åh! Det er tre stykker som ser på allerede! Bra! Jeg har akkurat begynt streamen. Hallo? Åh, Tobi. Hæ? Ja, jeg ser det! Meeting call, roadier. Meeting call. Ja, vi går. Skal vi gå for de? Ja, jeg skal bare tilkalle deg. Ok. Den er så rar lyd. Da har vi funnet dyr, folkens. Da skal vi prøve... Ok, nå må vi prøve... Åja, man må crouche, jeg glemte det. Ok, nå har vi i hvert fall funnet dyr. Ok, så løper vi på grunn av kjedel og crouche. Ja. Men så du hvor det var hen? Ja, det var her borte. Og hvis det da kommer et warning call, kan vi crouche og tilfalle. Ja. Ok. Warning call. Warning Hæ? Call, warning call. Hva er det? Warning call? Her har vi fotspor. Hæ? Er det... Hva tror du sin... Tror de her løper på sånn, ser vi ikke det? Åja. Her borte har det gått noen. Se, Tobi. Her som er. Åh, det er fri! Det er jo de som... Ligma. Ligma balls. Nei, ja. Det var noen som sa ligma. Tobi. Ja, ja, ja. Jeg tror de her. Ok. Ei. Ligma.
Ligg bara. Jag har Ligma här då. Du kan vänta på mig, Tobbe. Ligma balls. Så klassisk. Tobbe. Jag gick. Jag blir så stor. Jag blir så tacknämlig hvis du subbar och likar den här videon. Ja, jag crouchar. Oh, hello there. Okej, jag tar back. Där, jag ser den. Nej, han löp. Såran. Såran, folkens. Nej, jag säger det till folkan också. Såran, folkens. Kan löp tillbaka. Okej, det är väldigt fresh bash. Man ser att det var bash. Det var därför det stod, we're fresh. The fuck? Vad är det nettopp så? Det var någon som kommenterade på the F. Hör du han? Hysch, där! Ser han. Och där! Såg han. Look at that booty. Look at that booty, bro. Skjut han. Ser han, han står stille. Kom, skjut! Det er vanskelig, ass! Jeg troffer nesten! Å, det var close, da. Der, han kommer. Hvor han? Der, ser han? Ser han? Jeg er jo rett på han. Jeg troffer han! Nei, det gjorde jeg ikke! Jo, du troffer, men han dør ikke. Å, der, ser han? Jeg troffer han! Kan jeg ta den? Tobi! Jag tog en! Ja, boy! Tobias tog roadier med. Nej, jag sköt han ju! Du är så sköt han! Åh, är det fem folk? Dina snipes är så dåliga. Ja, men jag traff i alla fall en. Det var någon som kommenterade på livestreamen min. Dina snipes är så dåliga. Jag fann ett roadier som väntade bara en bra anledning på skit. Jag traff en. Väntade på en bra anledning att skita på roadier. Hålla, vad sker? Vad sker? Nej, det var jag som sköt han. Ja, men jag fann den. Ni, lol, this streamer. Ja. Ja, men det är flera dyr här. Nej, de löper ju sin väg. De löper ju sin väg på en underskudd. Sköt. Okej. Jag ska bara checka. Jag har 10 kommentarer, va? Ligma balls, oh my god. Vem är det som... Alla som har... Varför skriver alla som den ligma joken? Oh my god. Kanske på grund av det där. Okej. Åh, det var så rostigt. Där kan vi inte stå. Är det någon som skrev suktis? Är det någon som skrev suktis? Varför det? Åja, okej. Noen skrev syk tiss. Who is this guy? Is this Norwegian shit? Yeah, boy! This is freaking Norwegian. Yeah. Se der! Mating call roadier. Det er roadier. Jeg trykker han. Det gjorde jeg, okej. Jag gjorde det. Ninja, lick my balls. Laugh. Jag trycker. Varför? All right. Men, jag har nog lommor. 30 sekunder. Jag kedde. Jag bara kedde. Och den drinking zone rätt här borta. Fan. Mats. Hä? Mats. Drink zone till Red Deer. 0530 till en. Vad? Det var den där. Jag ser det. Han kommer mot oss! Nej, han gick. Han går inte mot oss, han vill löpa ifrån oss på sören. Jag tror jag träffar han. Du träffar han inte en gång. Oh ja, okej. Tobi, sånt där. Nej, han träffar han inte.
Why are you new? Fordi at jeg akkurat er... Tobi, hør. Vi går mot den og prøver å få en vanlig ending. Du! Du bare løper litt med minigun. I move, because I have only played this game in 2 days. That's why. Hvorfor ikke? Ok. Men Tobi. Hva? Tobi. Warning call, roll here. Jeg legger meg der. Ok. Please smile, Stockling. He sounds cool. It's my friend! Warning call. The warning call. Hvilket våpen har du? Ok. Ja, jeg husker det. Du var så sint på grunn av det. Du var så sint på den. Men jeg må få anledningen til å drepe deg. Jo, jeg har høy rifle score. Jeg fikk veldig mye rifle score etter bisen i aften. Jeg ser han! Nei! Traff! Ok, det er bra. Jeg tror jeg også traff! Jeg traff flash. Jeg tror jeg også traff. Jeg sikta på lungen, men jeg traff det litt som det. Jeg sikta et sted. Traff jeg også. That's it, I'm going to blood. Hello. Okay. Do you know Streakitu? Also from... yeah. He's one of my friends. Okay, woo! Is that one? Okay. If he dies, I'm... If he dies, I'm going to get a trophy. Eller? Og klem trotta igjen. Han kommer til å blø ihjel. Åja. Jeg sikta på lungen, men så bevegde han seg akkurat, og så jeg traff flash. Og så etter du hadde skutt, etter jeg hørte at du skjøyt, så skjøyt jeg også med en gang etterpå. Nesten. Så ikke gå i vannet. Åh,
kaktus. Fant du spor av han? Der ja, jeg ser det. Han er over. Å ja, det tror jeg også. Nei, på grunn av det var det samme som blødde her, da. Ja, men dere. Mm. Dere vet at han gikk den her. Dere vet at han gikk sau. Ok. Han gikk over her! Nei, men over her som jeg går. Jeg ser et call! Warning call! Kom over her som jeg er! Men hvilken call er det jeg skal bruke? Den lille eller den svære? Ok. Okay. Jeg er rett med han. Jeg kommer ikke opp fjellet, så nei. Alt jeg ønsker bare er å få kjøpt det stille, så jeg slipper til å lage en lite lyd. Hæ? Jeg ønsker å få kjøpt stille, så jeg slipper til å lage en lite lyd. Jeg tror at du skulle kjøpe sånn at det ble dag. Åja. Åja, det vil jeg også gjøre. Jeg tror man får skills av å levele opp. Okay. Vi snikker opp på han. Hva er stuck in stein? Ja, jeg sitter fast i en bakke. Fylt med stein. Og jeg har fått en zone. Og tracker av dyret. Er det med deg, Partus? Nei, hvor er han? Jeg må bare sånn at begge to kan skyte. Ja, hvor er han? Jeg hører han. Nei, jeg skyter. Nei, men jeg er ikke med deg enda. Jeg ser han ikke. Vi tar skuddet så kan han kollekte det. Åja. Vi burde egentlig bare ta skuddet. Jeg vet det. Der, jeg ser han! Ja! Ja, jeg tok han! Han går seg ned og alt! Jeg tror jeg traff han! Han blør. Bleed rate very low. Jeg skikter jo rett på lungen. Jeg så han. Han løper opp i kjellet. Blør han? Blør han veldig? Nei, han blør vel. Ja, vet du. Jeg så det i sted. Fils har han funnet. Ja, han. Men hva er best dette? Hallo? Hva? Jeg sikter. Ja. Åja. Hvor er lungene da? Åja. Åja. Det er derfor jeg kjenner på hunder at de har så mye flesk foran. Når jeg... Åja. Åja, ok. Bare så vet jeg ikke god til å jakte, som dere kanskje ser, så... Det...
Okay, da skal jeg bruke crossbow. Ja, 15 ammo. Ok, jeg kan gå. Men det er Emil som ikke funker på den. Ja, jeg mener, sikte. Alle, når man kjøper aim og ammo, så vil ikke akkurat havne direkte på gunner din. Det vil havne inn i gunner. Red Fox mating call. Ja, det er call. Det er... Åja, vent. Red Fox. Hæ? Åja, ok. Å, dyre døde. Dyre døde. Hæ, hvilken? Det er dyre skjøyt. Hæ, gjorde han? Yep. Jeg vet to dislikes. Hvis du skal faen meg si noe, så si noe snilt. Ok. Hvor er han død? Hvor er han død? Jeg tok han. Åja, nice. Tobi. Jeg fikk skåren. Okay, skal jeg si hvordan det gikk? Mm. Først og slett, jeg skjøyte første skuddet på han. Altså, vi har altså jaget det samme rådyret som vi skjøyte her borte i skolen her i sted. Okay. Jeg fikk det første skuddet på han, så traff Partus, og Tobi G traff de tre siste skuddene. Tre stykk? Traff jeg tre skudd? Ja. Se, det er ikke så dårlig med det. Men han traff jeg. Åja. Han tok, Mats Marius tok 78%, jeg tok 11, og han tok da resten. Jo. Jo, du traff det. Du traff 78%. Men hvor... Du traff 78%. Med Tobi Gett tok like mye. Med Tobi Gett tok begge 11%. Ok. Ja, men vi har ikke cash. Ok. Vi har ikke cash. Ok, se, dette stedet var faktisk ganske fint til å jakte. Kanskje vi skulle sette opp et telt her? Se, kanskje her. Her var det et fint sted til å sette opp telt, Tobi. Jeg skal bare gå ned og ta dette spørsmålstegnet. Har ikke du telt? Nei. Alle har telt, Tobi. Hæ? Jeg vet det, men det er oppe i inventoryen min, skjønner du. Jeg har den ikke her, liksom. Jeg har den ikke fremme, på en måte, i backpacken. Hørte du det? Hva var det? Red Deer Mating Call. Ok, jeg skal bare gå og ta dette igjen. Ok? Han er rett med meg. Ok, vent. Jeg kan vente til jeg har tatt den her. Ok? Ok, sånn. Back. Ok, sånn. Hvor er du? Der, jeg ser han. Det er Warning Call. Crouch. Du må crouche. Jeg kaller på han. Ok. Vent, vi må vente her. Vi burde vente her. Vi har best sjanse å slå til på warning call. Vi gir opp. Ok, hvorfor det? Nei, vi må jo ha tålmodighet. Se, jeg venter her. De har allerede løpt. Red Deer er det vanskelig å skyte før det blir sånn. Ok, men kan vi ikke sette opp et telt? Tobi, Vi kan sette opp et telt her med Ian. Så kan vi bare kose oss. Og så i tillegg som jeg får... Hæ? En ting er at vi kan ikke sette opp... Vi kan ikke stå og hjelpe i dag. Hvor er teltet? Mhm? Her er spor. Tobi, her er spor. Til hva da? Til Rodeer. Han har gått over her. Han har gått over her. Ja, jeg vet det. Så går vi over her. Det var et call. Hvorfor gjorde du så svart? Blir ikke det? Her, hva mener du? Det var et call. Åja. Det var et dyr. Ja. Ok, jeg prinser det. Jeg skal bare... Er den eneste som... Yes, jeg kan sove! Men, jeg skal bare gjøre dette, ok? Sånn. Når vi sover, nå er det tid på dagen. Ok, 30 sekunder. Jeg skal bare finne... Jeg må ha mer. Nei, jeg vet ikke.
Okay, men dette skal ikke gå til den her. Jeg skal bare skifte nå. Jeg bare kjøper. Chicken side, cold side. Huh? What? What do you mean? Kanskje vi ser noe på grunn av facecamet? Hæ? Hvordan? Putt dette site på... Tobi! Ja? Ok. The world's most famous deer, Bambi. Fra Disney. Was originally a roe deer. Det var et rådyr. But was changed in the movie to a white-tailed deer that captured on... Så altså, Bambi var før et rådyr som man kunne jakte her. Men, i filmen forandret de det til... Se, det er kål! Det er kål! Det er kål! Det er kål her et sted. Nei, det har gått vekk! Skal vi bare chille litt her? Å nei, det regner. Shit. Hvis du gjør det, jeg går opp til Parthus. Ok. Ja, men det... Hvorfor det? Men se, kan vi ikke gå på dette dyret her? Som er... Men, nei, vi går over til den her. Tobi, skal si hvor vi... Skal si hvor vi jakter bison. Mhm. Det ligger en i hand... Vent, nei, du er ikke så bra. Hun er litt lenger nede på mappet, så er den lange lyse stien. Vent, hvor da? På mappet. Den her? En lang, jeg kan ikke se noe mer, men en lang lys sti som har masse mørkt grønse på mappet. Ja. Som har tre rosa flekken i seg, en i stien. Ja. Der jakter vi på, Skal vi stikke der da? Kan du prise telt igjen? Hvorfor det? Jeg skal bare ta denne trucken min. Eller ATV-en. Nei, vi kan ikke bruke ATV når vi skal på jakt. Jeg vet, men sånn at vi bare kommer kjapt bort. Det er en... Ja, men en... selv om, Tobi, kan jeg si noe? Hvis vi tar ATV over deg, så vil de visene være langt vekke. Ja, ok. Når, hvis vi, det vil si at så snart vi fører eller ser flest av visene, og finne en fresh bash, eller just now bash. Så først vi må gjøre nå, er å crouche. På grunn av, da er det høy sjanse på at bitene ikke tar oss. Ok. Hvis det står fresh, kan vi gå fortsatt. Ok. Og hvis du ser det, må vi crouche, og ikke stå, uansett hva. Hvis du reiser det opp da, boom, bison vil automatisk løpe vekk. På grunn av de hører det. Ok. Så bison er veldig greit å jakte. Bare at det tar veldig mange skudd. Vi brukte 5 skudd. For den beste hag. Vi brukte... Bison! På fjellet, south. Ok, crouch. Jeg vet ikke. Men jeg bruker crossbow. Ok, bra. Ok. Hvor er den? Jeg ser den ikke. På toppen av fjellet. Den er oppe på den andre siden. Hæ? Den løp over fjellet. Åja. Den løp opp sånn og sånn ned. Ok. Så da må vi bare finne ut hvor den er da. Visste du faktisk finnes en måte man kan tracke på europeisk bison? Hæ? Det er en deer caller. Visste du en måte man kan tracke på europeisk bison? Men hvor er bison? Den her er sporet.
Ja, men det var det han visste meg så. Men! We are fortunate to have one of the only European bison populations that needs to be her, controlled. Han nede her! Nei, han oppe her. Bison is really hard. Han gikk oppe. Jeg ser hvor han sov! Følg meg! For det er et sånn sovested. Jeg kan sette marker. Du kan ikke se inn i meg. Hæ? Du gjør ikke det nå. Vent, 1 minute. Jeg har satt marker. Ingen kan se det marker. Åja. Plus du var her borte, jeg så han. Her hvor? Plus jeg får dår. Skal jeg begynne å crouche? Just now, jeg crouch. Ok. Men jeg vet ikke hvor langt vekk du er fra meg. Oi, du er langt vekk fra meg. Så jeg har nesten vekk. Jeg har noe skikkelig. Ok, her er bisene. Denne var over her. Det var ikke så lenge siden, så... Jeg må bare sjekke om dette her var bisene. Det var flere... Nei, det var det ikke. Ok, bisene. Her hvor? Her borte. Hvor? Mæ. Ok, så du han? Nei, men jeg hørte han. Ok, da croucher jeg. Ok, han løp over her med meg. Ja, det var der jeg var i stedet. Han hadde slått det her. Ja, det er så... Jeg tok han! Neida, jeg gudda. Du kan ikke ta med et skudd på crossbow. Du vil minst henge 3. Ok. For de har et veldig tjukt lag. Ok, men hva er det jeg skal sikte på? Hjerte, lungene, hodet? Helst hjerte. Ok. Det hjelper ikke veldig mye hvis du sikter på hodet. Ja, da, jeg vet det, men liksom... Hva hvis crossbowen går rett gjennom, liksom? Rett gjennom hodet, sånn. Men kan jeg ta bisene? Jeg har aldri tatt bisene før. Liksom, kan jeg ta og kollekte det, hvis du skjønner. Ja, men Tobi, du vet at du ikke får noen cash for det. Eller, jeg vet, men du skjønner, jeg har aldri tatt et bisene før. Ok? Ja, men du får ingenting for det. Ja, men jeg har bare lyst til å kollekte. Så du? Det er meg... Kan du se hva som er mating call? Det er mating call. En mating call til bison. Ok, da går vi over. Men kan jeg kollekte det, som jeg spurte deg om? Det var fordi jeg aldri tatt det før, så ville jeg ha det på en måte collection. Ja? Litt grann til du vet det. Du får ingenting på det. Plus, jeg vet det. Men jeg har bare lyst til... Litt grann til du vet det. Vi jakter på en flokk. Åja. Det er mer enn en. Men hvis vi tar en, så har jeg veldig lyst til å kollekte. Eller 9. I går så jakter vi en flokk på elgebison. Vi klarte å drepe 3 av de, for begge to døde av den samme bison som løp etter oss. Men hvordan er det å kille alle 3? Vi måtte... den ene klarte vi å kille på grunn av han var helt alene. Så var vi i flokken. Resten av flokken hans. Og de var på 11 stykk, cirka. Men hvor er det han har gått? Han har altså håka opp her. Ok. Nei, åh! Jeg ser en bæsj. Just now. Hæ, hvor da? Very bæsj. De har veldig svær bæsj, skjønner jeg. Ja. Det er jo et stort dyr, hva tror du? Hæ? Et stort dyr. Hva da? Det der er drit. Big bash, altså. That's a huge poop. Ja, vi er på bisonjakt. 350. Vi kjøpte på tilbud for 140. Åh, det er noen som ser på. Halla, hva skjer? Det er nettopp kommentar på. Han løp denne veien, Tobi. Han løp denne veien. Her løp han. Hvorfor det? På grunn av dette her. Det var jo det mating callet. Hvorfor skrev du bare det? Jeg tror jeg hørte han.
på det. Man kan inte se spår av, det här var inte se spår av backen. Här har han löpt alltså. Måste. Okej, vi är ganska närme. Han trötta. Ja, perfekt ställ förbi som mötte. Vad då? En stor fil. Yay. Jag håller fram min telefon min på min dad lättare att se. Okej, så hvis jag håller fram crossbowen och du håller fram telefon. Här fram då. Nej, en bash. Är han fresh? Jag ska checka nu. Vi kan höra han. Hörde du det? Faktiskt. Jag hör han. Just now. Just now. Den stund vanske med bisen, ska se vad det är. Hå, jag tror att det var. Hej, vi fant en bison. Vi fant den. Jag fant en bison som löp över fjällen och jagade mig att Tobias grep han. Mm. Nej, på grund av han. Nej, vi har inte funnit han. Jo, jag såg han. Jag såg han i stammet. Tobias grep var på rodeo-jakt. Ja, vi följer tracksen nu. Ja, det jeg skal. Men jeg spør, Tobi, kan jeg få lov til å kollekte bison-kille? Fordi at, Nei, nei, jeg er ikke! Oh my god, mora mi kom nettopp inn. Andre kan, jeg tok jo det som Tobi, jeg skal kjøpe. Ja. Men jeg fikk, man får ingenting for det. Jeg får ingenting for det. Hørte du det? Det er meeting call Red Fox. Ja, det var Red Fox. Meeting call. Jeg ikke løp! Jeg løper ikke. Jeg står oppe for å se at den klær. Spor. Ja. Bare så vet du, han kommer mot deg. Crouch! Martin kommer mot deg. Men please ikke skyte han! Please ikke skyte han hvis du ser han, ok? Please. Hørte du han? Hvem da? Hvem da? Ok, da må vi løpe over. Ok, sett i telt, Tobi. Ha telt. Men kan jeg få lov til å kille den? Sånn. Jeg hører han! Jeg hører han! Jeg pisser telt. Jeg sa jo da han kommer mot deg. Ok, så han er one shot. Nei. Ja, men jeg bruker crossbow. Jeg placer telt. Men jeg, du skjønner, jeg skal prøve, og så... Vent. Men han gikk over her. Her tror vi han er ikke der. Han gikk over her. Jeg vet at det er flere ganger han har gått, og så snudd. Ok. Hvis... Ok, han ble truffet og løp denne her veien. Her hvilken? Bison. Nei, men bison ble truffet da. Han traff bison. Nei, du. Vi har funnet tracksen han. Men blør han veldig? Blør han veldig? Han blør low. Ok. Da kan han ikke dø. Kan han?
Man kan dö. Vad sa sån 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 sån. Havu. Det är han. Ja, men han löper, han löper. Borde han? Nej, inte. Vi måste han stå stille. Vi måste fast. Han. Varför? Varför går du? Eller varför löper du? Han löper ner med vägen så kommer han över här. Sitt, sätt ner med vägen. Kan jag komma över Tobbe? Ned med vägen? Sitt, sätt på vägen. Jag träffar honom! Nej, det är ju inte det. För det är som tid ni kommer att köra med. Hä? Det är som tid ni kommer att köra med. För när du faktiskt köra med det. Så du, och du faktiskt bara tyllar. Det är det faktiskt att vi missade det vi skulle lagt på. Här, varför det? På grund av det går ju vi rätt över till det. Okej, han har gått över här med mig. Han har gått här, ja, och så gick han ner mot det. Han har löpt ner över. Han har nettopp varit här och bäschat. Har han sett det? Jag följer han sett när han löper upp för sören. Ja, ja. Men liksom. Jag sa ju det, jag sa han löper här med vägen på den så oss. Han har bashat, jag måste checka, just now. Ja, det var den här fan. Nu sa du att vi borde löpa. Se hvor han går. Hva er det? Hva tok han? Ok, dette er fri plass. Så. Ok, dette er just now. Så vi burde crouche nå. Du sier vi skal crouch, og så løper du. Nei, det var fordi at jeg måtte komme av. Ok, han gikk tilbake igjen. Han, jeg må sjekke. Han går. Jeg sjekker litt grann, venter ikke om året. Ok. Ok. Oi, det er noen som ser på. Hvem er det som ser på? Hallo. Hva skjer? Her! Bort med meg! Ok, jeg skal få ta den i. Just now! Dette var just now. Ikke little, big. Her var... Faktisk. Åja, han gikk tilbake igjen, han. I found a big boob. Jeg har fått enda mer bøkser til henne, men... Hvor mye driter han? Han har jo dritt sånn 15 ganger. Nå, de føler på det. Jeg ser han! Ok. Han er død. Ok, kan jeg ta collector the piece? Okay. Men han får ingenting. Jeg vet det, men jeg trenger bare å kollekte det. Ja, det er nettopp derfor. Han får egentlig ingenting, han får egentlig ingenting. Ok, jeg må bare sjekke hvor han er blitt skutt hen. Han ble skutt... En av hodene hans ble ødelagt. Men jeg fikk ingenting da. Så. Hvorfor lot du ikke meg skyte han? Nei da. Skjønner at han ikke skulle løpe. Ja. Da kunne jeg skutte han, så hadde han gått mot meg.
Men det var ingen shotgun, eller vad kallas det med den? Sån där, inte shotgun, men vad heter det? Ja, sån som du hagle. Så där, vi går efter rådjur. Jag kan skjuta det, okej? Okay? Kan jag få lov att skjuta det? Okej, okay, det är alltså sån där lookout point 1,43 kilometer nu. Och ja. Jag är på fjället. Jag är rätt uppe på ett fjäll. Okej, okay, Seth. Kom! Vad är det? Vad är han? Här borta. Okej. Okay. Kan jag skjuta nästa del som kommer? Jag måste bara få lite cashbon och sen kan inte vi sova. Tobi, jag har nästan heller inte så väldigt mycket cash. Jag har kanske sån 300-500 kanske. Då har jag mindre där. Oh, då har jag min. Jag har min stalle. Hur mycket har du? Jag har $14. Men jag ska spara till en ny ett shotgun, men jag kan inte bla ned när jag letar efter shotguns. För det står en annan DLC som hade det shotgunet. Ja, det är Duck. Ja. Ja, på grund av det vill stå att det inte är DLC längre. Ja, men det var ingen. Det är ingen shotgun som jag får lov att kollekta, så eller liksom ta. Jag vet det, men det var bara en som stod DLC på. Och det var en annan DLC. Kanske vi efterpå får gå tillbaka och ta tältet mitt. Ja, efterpå. Nej. Det var det enda tältet vi hade. Okej, det var. Det har jag. Vad var det? Ska vi ta han? Vi må gå på kyrka. Okej. Nu ska vi gå runt fjället. Vi har fortsatt många meter innan. Jag blir stött på vägarna. Ska vi gå för det? Nej. Han har fått en stöd. Jag tror jag har kollat. Jag ser han! Okej. Fram kikkert, sånn at jeg setter markeren hele tiden, ok? Jeg bare finner... Han har sett oss. Jeg det må vi sjekke. Gå! Jeg går ut her. Ok. Tobi går også og sjekker, partus. Så altså... hvor var det egentlig? Men vi må ikke trekke et eneste dyr. Men jeg trenger en ny rifle. Det er vel ingen DLC-rifle for meg, er det? Er den fornyet?
skal vi gå for den her foxen, red fox. Ok, Mats. Mats, du traff han, og blood rate hans er medium. Kom. Kom, vi går for red fox. Blood rate medium. Hvor da? Åh, se her, Carl. Jeg må sjekke. Det er mating call for bison. Det er bison over her. Ok. Ok. Oh, ja, boy. Men hvor er han? Nei, men kan jeg skytte bisen denne gangen? Ok, takk. Her, hvor? Hvor? Tok du han? Kan jeg se? Kan jeg ta et bilde av han? Kan jeg ta... Jeg kollekter han. Jeg må se. Jeg må sjekke. Åh, den der var bra. Mats, Mats, tusen takk for hjelpen. Dere hjelper. Jeg får et typisk for at dere gjør. Down an animal with an unscoped rifle. Jeg vil gå for bisonene, ikke sant? Jeg får en achievement på den dere. Hæ? Du får? Beast and mating call. Åh, se det. Jeg ser det. Vi går. Det er over her. Det er over her. Jeg går over til det. Se, hvis du ser han i kikkerten, så må du bare stå der og så kikkert, sånn at jeg får skutt han. Helt liksom inn til det skjer noe. Hva mener du? Det er sånn at jeg får et bra skudd. Ok. Jeg går mot den. Oi, den der bæsjen var liten. Får man mye penger av den? Jeg ser den. Her, hvor? Kjær kikkert! Nesten helt nord. Litt grann til høyre på noe. Nei, men jeg skulle skyte han, husk det. Den veien jeg peker. Den veien min karakter peker. Jeg så det. Vi ser ikke din karakter. På mappet jo. Og så er det også et dyr. Det er mating call. Det er mating. Det er warning call for Rodeer. Ok, men vi vil ha bison. Vi vil ha bison. Ok. Der ser han, der ser han, 3 sekunder, 3, 2, 1. Shit, jeg tok han ikke. Shit, han løper. Ja, dessverre. Jeg er ikke god med den her, ok? Jeg må bruke det andre gunnet mitt. Jeg er ikke god med den her. Litt grann så du vet det, jeg hørte ingenting av skuddene deres. Men det var jo fordi at... Hæ? Ja, ok. Hæ? Jeg setter på lyset. Ja, ok. Men kan du lage her på lading? Ok, takk. Vent. Husk at jeg skal skyte neste dyr. Ok, det er masse bison tracks her. Masse bison tracks og masse bison bash. Jeg fant én bison track. Det er bison borte hos meg. Hæ? Ok, jeg kommer. Tobi. Jeg kommer. Vent, hvor er bisonene? Er dette bison? Med meg. Åja, ok. Kan jeg komme over og skyte det, Tobi? Ja, men jeg ser ikke. Her er en flokk av... Åja, det er drinking! Det er drinking sted for... Det er en hel flokk. Jeg ser ikke, men jeg er på flokk etter det. Den er over her.
Yeah. Alvin and Sebastian, that's a fresh. Where the wind is blowing. Animals will pick up your scent easily if they're down. Warning call. Over med deg, Tobi. Hvor står det bitsen av? Jeg fant noe med bæsj. Her med meg. Jeg fant noe med bæsj just now. Tobi, vent der. Jeg er på vei. Jeg skal bare se om jeg ser det. Se, jeg går litt ved siden av deg på venstre siden, ok? Jeg ser det. Ok, jeg skal skyte det. Husk det. Jeg skal skyte det. Ok, den er helt alene. Ok, hvor er den? Du har en. Jeg kan se. Ok, hvor var den? Ta kikkorten. Jeg har altså spottet med kikkort. Der, ja, ser du. Du må fortsette. Det er to. Ok, vi må nærme oss. Vi vil gå... Det er to stykk. Det er to jenter. Ok, vi går nærmere, Tobi. Vi går nærmere. Det er samme flere. De er samme flere. Ok, kan du sette markeren på den der? Ok? Men, du må ta kikkert. Nei, jeg mener kikkert. Ja, ja. Men ja. Den er gått over fjellet, så du kan ikke se den lenger. Det er fett. Ok. Oi! Ok. Der er det. Det er rett bak. Her hvor da? Rett over denne skålingen. Rett der. Tobi, rett. Tobi. Nei, nå skal man bli vekk. Her hvor da? Ok, hvor da? Jeg ser det. Ser du ikke det hvite? Ja, jeg ser det. Hva var det? Det var... Mating call. Ha. Men det der var ikke bison, det der var roadier. Jeg går litt der hjemme. Har vi bison også. Ok, kan dere spotte den igjen? Ok, så jeg altså fant en very easy red deer. Der, jeg ser han. Det er en red deer sammen med bisonene. Hæ? Jeg ser det. Ok. Nei, han løper ikke rundt ringen, han står faktisk stille. Jeg ser han. Jeg kan ikke se han lenger. Jeg ser en bjørn eller noe. Men, der ja. Skal jeg skyte den? Skal jeg gå for den? Den er veldig langt vekk da. Jeg traff han! Jeg traff han! Det var en bison. Han skjøt en bison faktisk. Døde han? Nei, han lever. Åja, men blør han? Hvor var det jeg traff han? Jeg vet ikke, han er ikke død. Vi kan ikke se noe sted. Åja. Ok. Ok, jeg fant den. Da skal jeg skyte han. Var det ikke det? Kom igjen da. Det var warning call fra en reddeer. Ok, det er to stykker foran oss. Og det er tre stykker, mener jeg. Der, jeg ser han. Jeg ser de to. Ser du de? Skal vi ta skuddet? Nei. Ok. Men kan dere ta den med scope igjen, du vet sånn, med kikkert? Ja, men de er borte nå, de er borte. Ok, jeg ser en. Hvor da? Den forsvant bak fjellet. Ok. Der, er det warning call for... Ok. Ja. Hvor det? Åja!
Okay. Det er call, det er call. Det er warning call igjen. Ja, men... Det er så hjertet. Mhm. I know. Men bisonen følger etter Red Leon, faktisk. Ja, oh, du kan... De skal sikkert angripe det, nære. Her var det en svær bison bash. Her var det en bi... Det var just now. Ja, ja, nå så er det. Det er over. Men de fleste sier just now. Trot. Ej, prøv. Jeg ser det, jeg ser det, jeg ser den. Jeg går for skuddet. Skal jeg gå for skuddet? Her er det. Ok, nice. Jeg må tro... Jeg ser ikke hvor de er. De er forsvant, de har løpt sin vei. Jeg er nødt til å ta bilder av den der, please. Ja, men du får jo alt sammen selv. Vent, bo! Oi, oi! Kan jeg flytte han? Eller kan jeg flytte bildet han? Jeg må se. Jeg må bare se hvor du traff han. Rett i den ryggraden, eller hva det var. Jeg har tatt bilde av øynene hans. Å, oh, nei, shit! Du er sånn... Hva? Jeg så det. Vent, hvor da? Bak her. Jeg trodde først jeg så det, men jeg så det ikke. Det er en av de som blør... Jeg tror jeg traff en, men bare... Ikke så veldig bra, fordi jeg vil jo helst få traffen. Jeg prøvde å skyte den... Jeg prøvde å skyte den Max Maus... Det var den egentlig! Matt? Hvem var det som egentlig tok han? Hvem var det som egentlig drepte han? Åja. Men Max traff han. Ja, men jeg sjekket, og så var det sånn at jeg ikke kunne gå ut fra den igjen. Åja. Det er derfor. Sorry. Det er warning call, tror jeg. Jeg hater den der! Skyt den! Skyt den med en gang rett i huet. Det tror jeg på. Den ene blør veldig lite. Den kan jo dø, det. Så. Vi vet aldri. Ok. Men hvor er de? Da må du først skyte den. Da har du sikkert begynt å teame opp. Jeg ser den. Jo, jeg ser den. Jeg traff den. Jeg ser en annen. Jeg tror jeg traff den nå. Ok, hvor er de? Nei, jeg har ikke mer ammo. Shit. Men jeg tok en egentlig. Bra. Men hvem, vent, en av de som jeg traff, det var, tror jeg. Jeg tror det, fordi at han la seg ned på bakken, og så han allerede. Max, blood rating på det dyret du skjøter low. Jeg vet ikke hvor han er. Ok, blod på denne steinen her, så han løper.
Fortsätt. Ja, vad tror du? Nej, den är ska vara blöd. Oh, det är warning call. Du kan dö! Oh my god. Men den visar var de andra är, så det går fint. Ikke sant? Ja, så da viser han. Hvor langt har vi gått? Teltet mitt. Hæ, hva er det? Hva er teltet? Det er langt vekk, ja. Å, herre mann! Rett til venstre for selv faktisk en lookout point. Ja, ja, det går fint. Det er lookout point. Jeg følger etter å vise her. Meg. 300 meter unna oss. Hæ? Vent. Jeg tror jeg har killet han. Vent, kan jeg se? Kan jeg se? Jeg ser den. Jeg må bare se. Den ene der er blå. Jeg tar den her, ok? Jeg tar og sjekker den her. Den ene var min! Den ene var min! Den her, som jeg står her. Og den her var min! Den her var min! Den som jeg står med. Jeg skjøtte den rett i ryggraden. Female, den var female. 382 kilo. Carmen. Horns. På grunn av at dere skyter alltid på den. Jeg er litt lenger bak, så sier jeg ikke skyt, for jeg har tenkt liksom komme litt nærmere for å prøve å skyte dem. Hva skal jeg bare prøve å skyte? Ja, men vi... Åh, oh, ferdig, vi bryr oss inn meg mye. Den her ser faktisk ganske kul ut. Denne bisonjakten har faktisk gått veldig suksess for. Nei, hvor er de? Jeg må sjekke. Ok. Åh, den der var. Ok. Hvem var det? Jeg må sjekke. Det siste treffet var fra du. Hæ? Det er et godt! Ok. TopiG fikk første skudd. Jeg fikk andre skudd, men jeg traff munnen. Ok, men hvem var det som tok kille? Hvem var det som... Jeg fikk 52. Mats Maius fikk kille, og jeg fikk $1 for det. Jeg skjøt den to ganger, tror jeg. Det er call! Det er meeting call på borte her. Fra Bison. Over her. Jeg tror det er noen 3-4 stykk. 4 stykker har skutt så langt. 5 stykk! Ja, men kan jeg minst få lov til å få et kill på grunn av sin test? TobiG fikk det første skuddet. Så tok Mats andre skuddet og traff ikke noe. Men! Det er jo en flokk, så vi har jo nødt til å alle sammen skyte på den. Ja, jeg vet det. Ja. Ok, da tar du det første skuddet. Ja, men jeg må bare først finne dem på grunn av jeg har mistet tracken av dem. Den er jeg fant en track. Hente. Ok, jeg bare følger etter deg. Så må vi bare skyte den. Ok. Det er du som ser på, nice. That's nice. Nei, det er noen som ser på. Ok, hvis den da begynner å angripe og gjøre veldig mye damage, så kan dere få lov til å begynne å skyte. Ja, men... Det er kun hvis jeg er veldig low. Men jeg mener, hva med hvis du skyter han en gang, og så må du jo ta et skudd, og så må du liksom ta han fram på en måte. Da har han tiden til å løpe vekk. Men Tobi, gett hva? Hva? Jeg har kjøpt to skills, som er quicker reload, og en skill som gjør sikkert ikke trenger å forlate siktet mitt for å reloade. Ok, nice. Det er ganske nice. Ja, men jeg trenger ikke det. Du er in just now! Det er de fleste. Der!
en kanan typ mig. Jag ska bara se. Där jag ska skjuta. Tobi, skjut. Skjut det. Vänta, var är den? Jag tror jag träffade han. Jag vet inte. Jag fick bomb. Okej. Jag fick bomb. Vad är det? Här? Wow, Bison. Kan du tilltrekke deg en vildsvin? Nei. Wow, Bison. Sånn, de kan ikke tilltrekke damer, men de kan tilltrekke vildsvin. Hva er det du driver med, Tobi? Du dytter jo meg. Tok du ikke vitsen? Ja, de kan tilltrekke vildsvin, men ikke damer. Å. Synd en vildsvin hadde bæsjet på bæsjen min. Jeg må sjekke. Ok, de løper fortsatt her, Run. Ok, potty humor. Ok, hva er dette her? Ok. Examine dropping. Ok. Det er derfor vi til... Hva? Vet du ikke hvor mange ganger disse bisen... Hæ? Jeg ser han. Nei! Shit! Ja, kom igjen da, shit. Bare kom ikke den nærmere. Skyt han! Ok. Jeg skal bare litt den nærmere. For da kan jeg ikke se han. Men der er en rett ved siden av igjen. 30 sekunder. Skyt! Tobi, skyt den som er skyte. Av nøtt. Traff han! Jeg vet ikke. Når jeg fikk noen skutt. Så når han er rett foran meg, jeg skal akkurat til å skyte, så skyt Tobi G. Ja, men det var jo fordi at jeg hadde perfekt skudd rett på pukkelen-greier. Så, men Tobi, skal jeg bare vente? Ja, hva? Tobi, dette er ikke dere sagt, det er min løpning. Se, du sto der så bare, og så sikter jeg rett på pukkelen. Så må jeg, så... Tobi, som sagt, tålmodighet. Som Max Marie sa, tålmodighet er noe... Ja, jeg vet det, men liksom... Ok, du traff, Tobi. Very low. Ja, da har en av oss nøtt. En av oss har... jeg fikk han til å blø. Very low. Bra. Det jeg ser, det er blodet. Det var fordi at jeg traff han. Jeg tror det var i foten jeg traff han, eller noe. Hva mener du? Åh, nei, de løper over vannet. Åh, god. Kanskje vi skulle sette opp... Nei, vi har jo ikke telt. Ok. Og det er en auto der borte. Åja. Hva? Gjør det! Ja, det er perfekt! Det er helt perfekt! Perfect place! Ok, se! Vent til alle sammen har samlet seg, og så skyter vi den samme på liktene. Eller vi skyter alle sammen på likt, ok? Der! Jeg ser en! 30 sekunder. Der, og så... Fikk! Jeg traff han! Og så står det på han! Så står Tobi G rett foran meg, vet du. Ja, ok, sorry. Jeg er nødt til å reloade. Ok, jeg traff tre ganger. Og så plutselig så kom Tobi G rett foran meg. Ja, men det var jo... Ja, sånn seriøst mat. Hvorfor?
Men det, jeg hater det at vi må ta en sånn pustepause. Hvorfor venter vi ikke bare til den perfekte timingen etter begge, alle sammen har tatt pustepause? Ok, fra nå av, så vil, hvis alle sammen, se hvis alle sammen står, hvis alle, hele flokken, eller hvis de går veldig sånn sent, eller bare står stille, så tar vi en pustepause hvis man trenger en pustepause, og så tar man også liksom, så skal vi liksom ta det, hvis det skjer noe. Jeg må bare reloade på grunn av, jeg brukte nesten alle skuddene mine. Ja. Og red deers. Og red deers og road deers og mye sånt. Men Tobi, har du glemt at du har livestream? Har du glemt at du har livestream? Ja, nei. Livestream? Nei, jeg kan jo se fjeset mitt. Og chatten. Hæ? Og chatten. Nei, chatten har jeg ikke. Telefonen min lader, så. Ja, telefonen min lader uansett, så. Men, follow deer oppe her. Men, her er det perfekt! Fitt, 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 fitt. Her ligger det litt bass. Ok, men da har vi forsluttet å ta pusten, sånn at vi får helt sånn perfekt. Åh! De er så dumme. Egentlig er jeg ganske smarte. I know, men jeg mener for oss. Åh, jeg traff den ene, tror jeg. Ja, jeg fant bloodtracken til den jeg traff. Ja. Hva da? Den som du traff? Ja, men jeg traff ja. Også en. Ja, ok, men... warning call. Jeg traff en av de to ganger, tre ganger. Ja, ok, jeg skjønte du... Og så traff jeg en brett under den der store klumpen de har på ryggen. Hva mener du? Nei, skal jeg si hva jeg trodde? Har du sett hvordan den der hjorten på en måte går som majestetisk? Det er trott. Det er liksom... Men det er jo... Ok, men ta pustepause! Ta pustepause! Åja, ok. Crouch. Jeg ser det, Det er ikke jeg, så jeg må bare... Jeg er ikke ferdig. Sånn, ok, jeg slakker den. Men kan du vente til... Jeg må fortsatt slakke. Og sen. De fortsetter å gå. De fortsetter å gå her. De er her. Her er det et hus. Der er det. Hørte dere det? Åh, se den! Jeg ser den. Jeg traff han. Traff han. Jeg tror han der var. Traff han. Nei, han der var ikke. Jeg traff han også noen ganger. Åh, unnskyld, base. Åh, se på dette fint stedet. Kan man klatre opp den stigen? Det burde vært klart ut. Ja, man kan! Man kan klatre opp stigen. Ey! Wild board! Vent for meg. Vent for meg. Tror jeg. Ok. Jeg har ikke... Da! Jeg har tracken! Bra. Ok, jeg har tracken. Nice. Alle sammen har tracken, og så mister de den igjen. Her! Jeg har en track! Øy! Der! Jeg tok han! Fordi... Nei, jeg traff han! Han blør, men just now. Jeg traff en red fox.
Nej, han dör inte. Han är tracken. I missed tracken. Där ja, där tracken. Ja, tracken. Åh, hard. Åh, då var det så att jag måste reloada ett skud igen. Igen. Är det nummer först? Okej, nice. Här då. Nej, det där var inte track. Åh, det har löpt efter oss. Åh, jag tror kanske jag vet vad som skedde. Jag tror att jag skjøt rødreven, så... Og bom... Etter Tobik jeg prøvde å skjøte rødreven. Blir litt skremt. Stopp. Ok. Og stygge. Och stygge. Vad är det gott egentligen vad är det här? Okej, en bärs och blå. Very low blood rate. Spawner med teltet, spawner med teltet, ikke si at jeg spawner. Kødder du? Jeg er på andre siden av mappet for dere. Eller nei, vent. Jeg er ikke så langt vekk. Please sleep telt. Ok, hvor er det? Nei, jeg er på basen min, mamma. Dere også. Og, oi, vent. Jeg er på nesten andre siden av mappet. Okay, kan du place telt, Partus? Jeg bare så han. Ok, jeg er med telt. Jeg er med teltet. Det er ikke jeg. Jeg picker det opp. Mats, jeg er mil sted under deg, så tror du egentlig kan place. Place dem som er snart, vet du det? Shoot. Spørsmål. Tror du kan bli sitt telt med? Ja, boy! How much money do I have? Cash reward 30. Jeg fikk 30 cash reward. Guns. Her var det Virant 2. Er det der bra? Virant. Geier. Jeg vet ikke, hva står det? Jeg er inne på rifles. Så er det noe som heter Virant. Og så er det en Viron 2. En av de der greiene gode, egentlig. Wow, det er så mye hint. Du vet den der Viron 22 RL Express? Fast travel. Jeg hørte et skudd. Hæ? Hvor er du? Hva sekund, jeg skal bare... Hvor er teltet? Der, ja.
Fast travel. Ok. Jeg hørte skudd! Jeg hørte skudd med en gang jeg kom. Men er det noen dyr der egentlig? Er det noen dyr der egentlig? Åja, hvorfor skjøyte dere da? Hva? Åja! Okay, jeg klemmer dette huset. Jeg klemmer et post. Extra reward. Hæ? Vent. Den er Ranger 243 som ikke er noe god, ikke sant? Kjempebra. Og tror du det er... Tror du jeg kan få lov til å drepe den? På grunn av sin seriøst. 46. Jeg har 46. Det, Toby G har killet 3 stykk. Du har killet minst 4. Ja, det vet jeg. Kan jeg confirm a trophy? Hey Mats, hvor er du? Hvor er du? Kan du komme over til meg? Eller, jeg kommer over til deg. For dette skal vise deg gunn. Jeg bare lurer på om dette gunn er bra. Hvor er du? Jeg fant bisonspor. Det gjorde jeg også. Over her. Jeg fant over her. Ja, se. Hvor er dere? Hva er her? Jeg er på vei. Jeg ser ikke. Se! Se på dette gunnet! Se på dette gunnet! Kan du se? Er dette her gunnet bra? Åja. Upsi. Hæ? Nei, men jeg har ikke noe gunn. Nei, men jeg har ikke noe ammo. Åja. Ok. Der bort... Vent. Oh my god, det er en limbo. Jeg er på bisonjakt. Jeg har funnet track av bison. Sånn. Tiden jeg har fått å ta på, og ha det bra.